Hei og velkommen til denne informasjonsfilmen i IKT-MUK for uke 36 og uke 37. Aller først må vi si at vi er superfornøyd med rekrutteringen til årets versjon av IKT-MUK. Denne uka passerte vi 300 studenter, og så mange studenter har vi aldri hatt tidligere. Men har du kollegaer eller venner som kanskje er interessert i det samme, så har vi jo fleksibelt opptak helt fram til 1. oktober. Så må jeg si til alle dere som ikke har søkt ennå, dere får altså ikke tilgang til det fulle og hele pensummet og innleveringsmappene før dere har søkt. Og opptakskontoret skulle jeg hilse og si at en del har ikke sendt inn vitnemål, og det må dere gjøre før dere får opptak til studiet. Vi har fått en god del spørsmål om Mac siste uka, og da vil jeg minne om hva jeg sier i introduksjonsfilmen, at i dette studiet så har vi basert oss på at studentene har PC. Og det er fordi at det er som regel PC du møter i norske skoler. Du får gjerne bruke Mac, det er helt alright, men da bør du være litt over gjennomsnittet kunnskapsmessig plassert i forhold til bruk av IKT. Fordi at ofte så må du finne ut av en del selv. Jeg vet at det er studenter denne uka som har skrevet i diskusjonsforumet at de startet opp en Mac, fant det så vanskelig, gikk over til PC og fikk en mer alright studiehverdag. Så det er et tips å ta med seg på veien til dere som fortsatt bruker Mac og kanskje ikke er av de som er best på IKT ennå. Men det skal det jo bli. Det er jo dette kurset du skal få denne kompetansen på. Så litt rand til oppgavene. Hvis vi ser nede på skjermen her, så ser vi nå at vi har innleveringer som kommer 10. og 17. september. Innleveringen som vi hadde forrige uke, den har vi da gjort om innleveringsdato på. Den finner du helt i bånd her. Og da er det sånn at etter som vi passerer disse fristene, så er jo neste frist 15. november klokka 14.00, og da vil de alltid ligge nederst på skjermen. Innleveringen er åpne, men hvis du ønsker denne vurderingen av den første sensor, så må du følge den progresjonen som står nederst på siden her på datoene. Så til modulen vi hadde denne uken om blant annet knyttet til Word. Der var det sånn at den første malen til forside av bacheloroppgave som lå ute, den manglet overskrift nummer 1. Da måtte du søke deg fram, og det var litt vanskeligere å finne overskrift nummer 1. Vi har lagt ut en ny versjon nå, som vi håper at det blir litt enklere for dere. Så får vi beklage til de som slet med den første utgaven som lå der. Så har det jo vært samskriving, og jeg vil bare legge til for dere som en uke er ferdig. Dere kan være flere enn 2 studenter på samskriving hvis dere ønsker. Så skal vi bevege oss over på neste uke. Og da er det spesielt noe jeg vil snakke om i forhold til oppgaven som handler om SlideShare. Altså denne tjenesten der vi deler presentasjoner på internett. Det kan se ut der som om det går an å koble Facebook-kontoen sin til en SlideShare-konto. Vi har fått ganske mange tilbakemeldinger og prøvd selv, og det viser seg at det er ikke mulig lenger. For ordens skyld så vil jeg vise forsida på kurset vårt. Her har vi da liggende en såkalt embedda SlideShare-presentasjon. Så jeg har lagt PowerPoint-presentasjonen, jeg bruker intro-videoen på SlideShare, og så har jeg hentet en iframe, en embed-kode, og lagt den inn på websiden vår her. Det siste temaet vi skal ta opp i denne informasjonsvideoen, det er dette med hvordan få støtte, hjelp, veiledning, svare på spørsmål i dette studiet. I denne filmen skal jeg fortelle deg litt om hvordan du oppsøker veiledning og hvordan du får svar på spørsmål i IKT-studiene på Høgskolen i Østfold. Det første og mest naturlige det er jo at de fleste studiene hos oss de er bygd opp av tekst og video. Og det er naturlig å gå nøye gjennom tekst og video og se hele videoene på forhånd.
Når vi har spurt studentene gjennom flere år, så sier 90-95% at denne teksten og disse videoene alene er nok til å tilegne seg kunnskap. Så bruk nok tid å se hele videoene, og gjerne flere ganger. Men av og til så kan det se litt annerledes ut i videoene. Det kan være sånn at du har Mac, eller at det er en nettjeneste, så siden vi laget filmen så har utseendet forandret seg litt rann. Da er et naturlig neste skritt, det er å spørre frøken Google. I forhold til digital kompetanse så er søkekompetanse kanskje en av de viktigste kompetansene man må ha, og det forventer vi at man tilegner seg et studie som dette. Så du søker på Google etter det du trenger å vite, eventuelt går på YouTube og ser om noen har laget en alternativ film som viser hvordan man gjør det du ønsker å få utført. Men hvis heller ikke det gir svar, så er det naturlig neste stedet å stille et spørsmål. Det er i diskusjonsforumene som vi har i vårt LMS Canvas. Der har vi ofte forskjellige kategorier i forhold til de forskjellige temaene, og gå inn der, og da er det viktig. Les først gjennom det som andre studenter har stilt spørsmål om tidligere. Det blir ofte det vi kaller for frequently asked questions, og sannsynligheten er stor for at en medstudent, eller vi noen av oss lærere, faktisk har vært inne og svart på akkurat det spørsmålet som du lurer på tidligere. Så les gjennom. Men hvis du ikke finner svaret der, så er det naturlig da å stille et klart og tydelig spørsmål til communityen, altså medstudenter og lærere, så kommer forhåpentligvis innenfor kort tid noen tilbake og kunne gi deg svar på det du lurte på. Men hva gjør vi da i et nettstudie når du ikke klarer å få svar der heller? Ja, da er siste utvei, det er å søke ansikt-ansikt veiledning. Og i de fleste studiene hos oss, så er det jo veldig langt fra der du bor til Halden, der vi befinner oss, så da er nettet en god løsning. Og i våre studier så bruker vi Skype for Business. Når du går inn i disse studiene hos oss, så kan du gå inn på portaloffice.com, gå opp i høyre hjørne og laste ned Microsoft Office 2016 ned til din datamaskin, enten det er PC eller Mac. Og da får du med på kjøpet et program som heter Skype for Business. Vær klar over at dette er ikke det samme som det vanlige Skype. Dette er liksom Høgskolen i Østfold sitt telefonsystem. Du kan godt ringe utenfor Høgskolen i Østfold, men du får automatisk opp alle de menneskene som er tilknyttet Høgskolen i Østfold. Og du har din egen konto ved å logge på med din feide brukernavn og passord. Her ser dere at jeg har logget inn som meg selv. Og nå skal jeg ringe veiledning i IKT. Og det har en adresse som er iktmuk@hioff.no. I det du begynner å skrive i iktmuk, så tar det nok ikke lang tid før du får opp det samme som meg på skjermen. Og ved at det er en grønn hake eller en grønn boble nede i hjørnet der, så kan du se at supporten er online. Det er mulig å få veiledning akkurat nå. Så da skal jeg prøve meg på å oppsøke ansikt-til-ansiktsveiledning over Skype. Jeg trykker på denne her, enten så kan jeg trykke og begynne å ringe her direkte, eller så dobbeltklikke, og da får jeg opp et eget vindu som du ser her. Da går jeg inn, og så kan jeg da selvfølgelig skrive tekstmeldinger i en chat-funksjon. Jeg kan ringe opp med telefon, men det er kanskje litt mer personlig hvis man bruker video. Så har du webkamera koblet til datamaskinen din, så ring oss gjerne opp med video. La oss se hvordan dette funker. Da trykker jeg på video, og så trykker jeg på start, det vil si at man skal få lov til å bruke webkameraet mitt. Trykker jeg på start, og nå ringer jeg opp veiledningstjenesten iktmuk@hioff.no. Hei, det er Ilka her. Hva kan jeg hjelpe deg med? Hei Ilka! Jeg er ute og lager en video der jeg viser studentene hvordan de kan få hjelp og veiledning i disse studiene våre. Og det som kanskje er naturlig, det er at jeg viser fram på skjermen hva som er problemet mitt. Da blir det lettere for deg å skjønne hva problemet mitt er. Toppen om du kan dele din skjerm med meg. Da går jeg ned og så trykker jeg på dette ikonet som heter Del innhold.
Og så velger jeg å dele skrivebordet mitt. Og skrivebordet altså den skjermen dere ser rundt på skjermen nå. Så har jeg mange skjermer som koblet til min datamaskin. Det ikke sikkert du har det. Jeg velger primærskjermen, og så trykker jeg del. Og så spør den om at andre skal kunne se innholdet, og da sier jeg OK. Og da går det litt tid, og nå avhenger det av båndbredden som vi har, i forhold til hvor raskt dette her blir tilgjengelig i andre enden. Kan du si fra når du ser skjermen min, Ilka? Jeg styrer skjermen, og om du forklarer ditt problem, så kanskje jeg kjenner at oi, jeg vil hjelpe til litt mer enn bare å se skjermen. Så det jeg gjør nu det at jeg ber om kontroll, så at jeg kan ta over datoren. Da har jeg også vist fram en problemstilling, la oss si aller først det. Og hvis det ikke hjelper, så ser dere øverst på skjermen nå. Så spør Ilka om hun kan få ta over kontrollen på skjermen min. Og da må jeg si ja til det. Og nå er det rett og slett sånn at muspila på skjermen, den styres av Ilka. Så hvis du trykker nå på sett inn, så bruker ikke jeg noen hender i det hele tatt. Så det Ilka som nå styrer musa på min datamaskin. Takk skal du ha, Ilka. Hvis jeg vil ta vekk denne kontrollen, så tar jeg muspila opp på toppen av skjermen. Da vil denne kontrollpanelet komme fram igjen, og der jeg ga kontroll i stad, kan jeg nå trykke på pil nedover, og så kan jeg velge å trykke inn og velger ta tilbake kontroll. Nå kan Ilka fremdeles se det som på skjermen, men hun kan ikke styre musa mi. Og til slutt, hvis jeg ikke vil dele skjermen noe mer, så trykker jeg på stopp. Deling. Via denne tjenesten så håper vi at vi kan luke ut de siste problemene som dere eventuelt ikke har fått løst, slik at dere klarer å klare progresjonen i studiet og gjøre oppgavene. Da håper vi dette har vært en informasjon som nyttig for deg. Lykke til i ditt arbeid med IKT på Høgskolen i Østfold avdeling for lærerutdanning.